Forord. Denne lydboken beskriver 7 vandringer gjennom Roma, 1 for hver dag i en uke. Hvert kapittel innledes med en oversikt over vandringen, der det kan lønne seg å se på kartet som følger med for å få et overblikk over ruten. Underveis stopper vi opp 7 steder og ser på utvalgte høydepunkter blant Romas rike arv av byrom, bygninger og kunstverk. En vandring tar rundt 3,5 time å gå i oppmerksomt tempo, og ved turens slutt anbefales steder der man kan sitte ned for å spise lunsj eller middag, avhengig av når man starter på dagen. Uansett løper man ikke gjennom en magisk by som Roma, der magien er av samme sort som det 7-tallet vandringen er tuftet på. Uken har 7 dager, kristendommen har 7 sakramenter, og Roma har 7 høyder som gir glimt av den 7. himmel. Derfor er en halv dags læring ofte nok. Resten av døgnet må man få sveve fritt. I Roma passerer 100-årene revy i skrittvis avstand, og tidssporene beskrives etter hvert som vi møter dem under vandringene. For i Roma er enhver spesialist en turist. Arkeologen kan sine potteskår, historikeren sin Cæsar og filologen sin latin. Men når spesialistene dukker opp fra sine detaljstudier, er de og vi i samme båt når det gjelder alt det vi ikke kan om dette overfylte skattkammeret. Men man kan jo lese mer. Det finnes en mengde spesialbøker som er skrevet om Roma gjennom årene. Visstnok rundt 50 000, sånn omtrent. Derfor er det kanskje best å ta ett skritt av gangen, og heller se litt nærmere på noen få utvalgte monumenter. Det samme gjelder spisestedene som anbefales. De har det til felles at de ligger i nærheten av der vandringene slutter, og at forfatteren har prøvespist på stedene og trygt kan henvise dem til flere. Denne lydboken er blitt til som et resultat av arbeidet med praktboken Roma 7 vandringer, som kom i 2009, og samtidig med lydbokutgaven kommer Roma Guide til 7 vandringer, som er en forminsket utgave av praktboken, og som lettere kan komme ned i reisevesken. Men ha også med deg et vanlig bykart over Roma. Da går alt så mye lettere.